Hei igjen! I innføringsvideoen snakket jeg om at det er lurt å bruke emneord, og derfor skal jeg nå vise dere hvor man finner emneord, subject headings, med hjelp av databasen Svemed Plus. Gode søkeord gir gode søk. Det er altså viktig at du prøver å tenke hvilke ord du vil bruke i søket ditt før du begynner. Da går vi inn i Svemed. Jeg er nå på siden til læringssenter og bibliotek. Her ser dere at det står databaser. Jeg klikker meg på den. Så klikker jeg meg på S for Svemed, og så må jeg gå litt grann ned. Skal vi se, her var den. Nå har jeg bestemt meg for å finne emneordet til livskvalitet. Her er den linja der man skriver inn. Jeg skriver livskvalitet. Og søker. Da er trefflisten nedi her. Og jeg kan da klikke på et hvilket som helst treff. Her står det jo ikke livskvalitet engang, ikke sant? Da har jeg kommet inn i selve tittelen. Og da ser dere at nederst til venstre så står emneordene, subject headings, de ordene som er tagget på artikkelen. Og der finner vi quality of life, ikke sant? Som er det ordet vi da skal bruke. Og da ser dere også her på høyresiden så får man det på svensk. Det kan jo også hjelpe noen.